President, jeg tar ordet for å argumentere mot den oppfattelsen av den nåværende grunnlov som komiteen har gitt uttrykk for i merknadene. Jeg sikter til det som er tatt inn på side 2 i innstillingen, spalte 2. Der står det, sitat, at når det da, unnskyld, det gjelder bestemmelsen slik komiteen oppfatter paragraf 25 dag. Da står det i sitat, av bestemmelsen går det frem at det krever Stortingets samtykke dersom tropper skal sendes utenlands. Sitat slutt. Så omtaler man den vel innarbeidede konsultasjonsordning som vi har mellom regjeringen ved statsråden og den utvidere utenriks- og forsvarskomité. Men også det er ganske upresist angitt. Og igjen, nede i merknadene, så følger følgende, sitat, at under henvisning til den konsultasjonsordning jeg refererte, sitat, dette synliggjør ikke Stortingets samtykke i form av protokollert vedtak. President, komiteen har altså forutsatt at det er en samtykkeordning som involverer Stortinget, at Stortinget skal treffe et positivt vedtak om å samtykke i utenlandsoperasjoner. Slik kan ikke grunnloven leses. Den er opprinnelig en kompetanseregel mellom regjeringen som leder av forsvarsmakten og en begrensningsregel om hvordan denne forsvarsmakten skal brukes ved at man sa at dersom man angrep eller forsynte seg av de 10 eldste årsklassene som da var landevernet, så måtte Stortingets samtykke til. Og hensikten historisk var jo nettopp at man ikke ville risikere at svenskekongen ville disponere norske hærstyrker i utenlandsoperasjoner som kanskje tjente mer i svenske interesser enn norske. Og derfor så har man alltid lagt til grunn at de yngste årsklassene og det som kalles linjetroppene har vært anvendelige for forsvarsmakten. Ved forsvarsloven av 2016 så ble jo denne distinksjonen meningsløs. Men det betyr allikevel ikke at det blir rett av komiteen å vise til en samtykkeordning generelt som ikke eksisterer. Og så kan man jo diskutere om man skal gi presiseringer som gjør at man kan realisere hensikten bak den opprinnelige grunnlovsbestemmelsen på en bedre måte i dag, som samsvarer med Forsvarets nåværende organisering. Men det er et annet spørsmål. Og jeg må jo også si fra denne talerstolen at det er jo utilfredsstillende at man ikke fra komiteens side kan bruke noe mer krefter på å fremstille det som er dagens lovtilstand, dagens betydning av grunnlovsbestemmelsen, før vi altså skal ha en meningsfull diskusjon om endringen av den samme paragrafen.